my crazy hair because it's awful. Oh, nå, i hvert fall så står vi her og vi skal ordne å spise. Og så har vi time om snart en halvtime, så vi må kjappe oss litt. Håper vi følger med i dag også. Jeg er gira som vanlig, jeg. Og i hvert fall fordi vi skal på stranda på, mest sannsynlig. Så, ja! Now we're sitting in class and we can't speak Norwegian, so I have to vlog in English right here. Now I'm doing my homework because I'm done with the other stuff we've been doing. Great English. The class is done in 15 minutes. I have to finish my homework and then we're gonna go eat and to the beach, and I have to take out some cash because I need money for the bus. This is weird. I don't like it. Nå er klokka 10:50 og vi var ferdig på skolen. 10:45. Så nå skal vi på Ocean Beach. Going to the beach. Let's go now. They say, what do they say? A drink, please. Nå er det egentlig perfekt å dra på stranda, for nå begynner tåka og slippe alt opp. Det er sånn overskyet hver morgen, og så sånn fra klokka 10 til 12 så blir det klart. Hva mer skal jeg si? Det er ikke så mye å fortelle. Jeg tror vi bare tar dere med på stranda, og så ser vi hva vi gjør der. Hvis ikke bare ligger solen og så bare sånn, men det er veldig deilig. For det er kjempevarmt her, og sola steiker mye bedre enn i Rådås. Nå så sitter vi på bussen, som går til Ocean Beach. Den går om 8 minutter, eller den er her om 8 minutter. Og jeg har kjøpt meg det beste jeg vet. Beef jerky! Ja, ja, venter vi egentlig bare på bussen at den skal komme som sagt, og vi sitter litt sånn på et busstopp, som er so I'm really excited to see the beach and take some photos and vlog and everything. So I hope you guys enjoy it. Flash. Hello. Hello. United States of America. And we are in San Diego, California. And I just met these two beautiful ladies in Norway. Did it work? We're about to go to the beach and have now we're approaching. Yeah. Nå er vi på stranda. Eller vi har vært en god stund, men jeg har ikke vlogget fordi vi har vært og badet så mye, og sola også. Ja. Så nå skal vi opp og spise rett borti her. Så jeg kommer til å vise dere det i hvert fall. Åh, det er kjempedeilig vær. Det er helt fantastisk. Vi ser det. Ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. Excuse me, we don't allow videotaping our cameras. Sånn, nå har jeg kommet opp fra, eller vi var på bassenget. I bare pull a little bit after the beach. Nå er tiden for den daglige dosa med skille. Så nå skal jeg dusje, og så skal jeg vel ut og spise eller et eller annet en dag. Jeg har liksom ingenting å si, men jeg kan vise en ting jeg kjøpte da. Det er noe av det peneste jeg har sett i hele mitt liv. This beautiful t-shirt. Happy, so we talk. I can fly. Nå skal vi ut og spise på Taco Bell, endelig. Ja, etter det så tror jeg vi bare skal hjem hit, og så skal jeg redigere den bloggen her. Jeg vet ikke om jeg slår den sammen med en til, men en til dag, men for jeg har ikke fått filme så mye i dag. Og i morgen så har vi klasse liksom på ettermiddagen. Og da tenkte jeg at jeg skulle trene i morgen etter frokost, og så at jeg skulle holde meg nedi der. Men jeg sminket meg for en gang skyld. Her er som ny make-up.
på en ting jeg kom på. Og det er noe jeg synes er så sykt kjipt, det er det at vennene våre hjemme i Norge, ikke sant? De har jo helt andre tidsforskjeller enn oss. Det er jo 9 timer som vi ligger bak. Og sånn som nå da, når klokka er sånn 8-tida, så er jo klokka sånn, jeg vet ikke, 4-5. Da ligger de og sover, så jeg får ikke snakke med dem. Og det gjør at jeg kommer sikkert til å savne de litt ekstra mye. Er du enig? Nei. Jeg hørte egentlig ikke hva du snakket om. Jeg får jo snakke med de på dagen, men når jeg snakker med de når jeg står opp, så er jo klokka allerede 4. Så jeg får jo ikke snakke like masse med dem. Det er så jævlig å være med Kristine. Nei, det var ikke det. Sunset. Det tar så lang tid. Ja da. Jeg har ikke hårføner her, så håret mitt blir helt sånn. Hva bilen vår her nede er, så er det den. Greit, og håret mitt, som dere ser, er sånn noe helt naturlig. Fluffy, svart. Jeg hater det. So this is our club. This is the Pacers Showgirls. Kjør musikk! The other night, I was like, we were walking really late, and then we met this freaking lady. I dag er enda noe gær. Det er bra hvordan som stikker ut. Dere presenterer meg i en dukke, det der. Ja. Kan du være så snill? Ja, hvis du filmer at jeg er så snill. Det er så tight buksa at... Ja, det er ikke helt som en uke. Vi er ned til Taco Bell. Really excited, because it's my first time. Har du spist det før? Nei. Nei? Nei. Du har ikke spist, og jeg tenkte siden du har vært i USA før, jeg. Nei. I really want an American boyfriend, so if you are American and you're interested in me, just give me a call. With a 47 plus before my number, okay? Pick me up. Wink at me. I want you. Okay, so there are no more crises for Jed, but jeg vet ikke en dritt av hva han er som jeg bestiller og sa. Så jeg måtte spørre 10 ganger om det han sa, og jeg er der til å betale med kontoen mitt, fordi jeg skjønte hva jeg skulle putte inn. Og de bakene stod bare og lo, og jeg bare... Ja, men nå har jeg fått meg free whitey, og jeg venter på maten, så... Nå har jeg nettopp vært og prøvd 6 bikinier, og ingen må finne. Fuck my life. De ser sykt bra ut, liksom, på de der hengeknaggene. Og så går jeg inn og prøver dem, og bare sånn... Så vi har fortsatt på Target, og vi skal kjøpe pen, fordi penen vi kjøpte på Target sist fungerte ikke. Jeg vurderer veldig å bare legge sammen denne vloggen med morgendagen, fordi jeg er så sliten, jeg har bare lyst til å se på videoer eller serier før jeg legger meg i dag, men samtidig så vil jeg få ut den videoen til i morgen. Så jeg får se hva jeg gjør når jeg kommer hjem. Men hvis ikke, så får dere 2 dager i denne vloggen. Jeg synes du får kjøre en pause og ta den med ro og kose deg. Ja, men jeg har tatt pause hele sommer. Elmer's glue. Slim! Ja, men helt seriøst. Elmer's glue. Jeg tror han skjønte at det var slim vi skulle lage. Ok, så har vi kjøpt barberskoen. Elmer's glue, masse også. Clear and... Og så har vi kjøpt glitter. Så det vi skal da, det er at vi skal lage slim i dag. Så det blir gøy. Her er det vi har funnet fram. Nå er klokka snart 12, og vi har slappet på rommet. Så vi skal ikke lage slim i dag, fordi vi mangler fortsatt noen ting, tydeligvis. Men denne vloggen blir sammen med i morgen, siden jeg er så sliten nå, og i morgen så starter jeg på en måte sent, så da er jeg kanskje litt bedre å gjøre på dagen. Og da snakkes vi egentlig i morgen. Samme av det, kjør i morgen.